Mikroliberale studenter kan gjøre seg klar. Jeg gir beskjed når dere har et halvt minutt igjen. Vær så god, Solveig. Kjære landsmøte, Venstre tar kampen for menneskers frihet. Frihet er den hverdagslige tingene, men aller mest i det store. Den grunnleggende friheten, ytringsfriheten, demokratiet, frihet fra undertrykkelse og diskriminering. Friheten til å være seg selv, til å elske den man vil, og den friheten som handler om å kunne være trygg. Jeg tilhører den generasjonen som var ungdom da Berlinmuren falt, da Sovjetunionen ble oppløst, og som nesten hele livet har sett at pilene peker i positiv retning, at stadig flere mennesker har fått leve friere liv. Men sånn er det ikke lenger. Menneskers frihet blir innskrenket. En av de dårlige nyheterne er at LHBTQ-rettigheter er på vikende front flere steder. Og en ny rapport fra Plan International viser at jentas og kvinners rettigheter er trua globalt. Vi ser at abortrettighetene innskrenkes i USA, i Polen, i Ungarn. Vi ser at jenter og kvinner i Afghanistan har det stadig verre, og at Taliban ikke har noen skrupler med å frata jenter og kvinner muligheten og rettigheter og holde dem nede. Og vi ser at kvinner i Iran kjemper for sin frihet. Mahsa Amini, som døde i moralpolitiets klør i Iran, har vekket et nytt opprør for kvinners frihet. Rapporten viser også at likestilling er satt tilbake flere tiår på grunn av pandemi, konflikt og økt fattigdom, og at kvinners mulighet til å delta i demokratiet er vesentlig svekket. Og akkurat nå så er millioner av mennesker på flukt fra krig i Europa. Samtidig så er millioner av mennesker på flukt fra krig, sult, undertrykkelse og klimaendringer i resten av verden. Og menneskerettighetene, de gjelder hele verden, og de slutter ikke å gjelde når mennesker krysser en landegrense. Det er en menneskerett å søke asyl, å søke beskyttelse og frihet. Og Europas system for asyl og migrasjon har vært under stort press i mange år. Det er helt avgjørende at Europa nå samler seg om en ny felles flyktningepolitikk. ALDE, altså Alliance for Liberals and Democrats for Europe, alle venstre søsterpartier i Europa, har vært veldig tydelig på at vi trenger en ny felles europeisk flyktningepolitikk, en politikk som har det enkelte menneske og menneskerettighetene i sentrum. Frihet kommer ikke av seg selv, ikke i Afghanistan, ikke i Iran, ikke i Ukraina og ikke i resten av verden. Men Venstre tar kampen for friheten hver dag. Takk, Solveig. Da er neste inntalende taler Ole Kristian Sandvik og